avregnes mot fond for vurderingsforskjeller eller fond for urealiserte gevinster. Men det kan dekkes ved å skrive opp aksjekapitalen. Her var det mye nye ord for dere. Fond for vurderingsforskjeller og sånn, det skal vi komme tilbake til. Urealiserte gevinster. Men vi skal vise hvordan det her skjer. Ved hjelp av et eksempel. Det er kanskje enkleste måten å gjøre det på. Altså, hvis vi tenker oss at vi har et selskap her, som ble stiftet i 2011, og går med et, her er minus det underskudd da. Går med et underskudd på 200 000, stiftet med aksjekapital på 500 000, så vil det i balansen med utgangen av året framkomme minus 200. Men, altså, du setter ikke da opp aksjekapital 300, men du setter en aksjekapital på 500, og så har du udekket tap med motsatt fortegn. Skjønner du? Etablere udekket tap. Så går selskapet med overskudd år igjen, neste år, med 300. Da nullstiller du, da tar du først å dekke opp udekket tap, og så danner du annen kapital med 100. Ingen utbytte her. Forløpig. Så går det kjempebra året etterpå. 750 000 i overskudd. 150 går til utbytte. Til annen kapital går det 600. Så annen kapital går fra 100, øker med 600 til en UB på 700. Dette er kongruensprinsippet. All endring i en kapital, unntatt kapitalinnskudd til eierne, vises, kommer via resultatregnskapet. Minus 200 pluss 300 gir pluss 100. 100 pluss 600 gir 700. Dette er kongruensprinsippet. Ja, da er vi kommet dit vi skulle, tror jeg. Ja, nå foregriper jeg også litt sånn skatteberegning, da, men jeg har også kongruensprinsippet. Her har dere midtimeoppgaven. Det er ingen tilleggsoppgave, men det er sånne oppgaver å øve seg på. Det er to oppgaver. En MTI A og en MTI B. Det er liksom logikken min da, mitt teamoppgave. Jeg er ikke så nøye for dere, men det er greit for meg. Sånn i forhold til å disponere planlegget. Det som da skjer, det er at vi møtes igjen kvart over 11. Det er litt tidligere lunsj, det er for dere kanskje. Vanligvis har jeg som sagt brukt å ha det fra 9 til 2. Det har vært litt bedre med i forhold til lunsj, ja. Men i hvert fall da gjør dere... Når vi møtes igjen kvart over 11, så skal dere da ha løst disse to oppgavene. Og det første vi gjør da, det er å gå gjennom de oppgavene, og så fortsetter vi på stoffet her da. Er det greit? Ok? Dere skal ha pause da, så slipper vi å levere ut. Dere bare henter på vei ut, og så... Har dere pause om dere vil spise noe eller etter, bestemmer dere selv. Så skal jeg skru den her.